Filmer det nå, liksom? Ja. Ok. Hvis det går på tida. Ja, skal vi knuse det i... Panna. Det var Ja, også sånn. på oss, eller på Ja, på andre? Det er mye gøyere på andre. Nei, faen, jeg kommer til å stikke meg igjen. Hold den på smerten, da. Ja, men jeg kommer til å søle. Vent. Ok. Ok, Er jeg det hund? Å, jeg vet ikke faen, jeg har har aldri gjort det der heller. Ok. Ok. En, Tre. Ja, det er ja. Ok, 1, 2, 3. Au! Knust! Au! Knust! Hvorfor tar du Mette knust? Au! Au! Du knuser Ja, men ikke heller. Jeg bare tenkte. Jeg tok jo bare... Jeg bare... Altså, hva faen vil jeg ha? Ok. Jeg må bare gjøre på litt. Kan jeg få gjort det? Ok. Ikke gjør det mye stygg. 1, 2, 3. Ok, jeg har det. Kom bare, ta litt i trynet nå. Ok. Skal jeg ta det i trynet? Ja. Hallo, dette er ikke... Del med litt matasje, holdt jeg på å si. Jeg vil ikke ta det. Ta mer, du må ta på den. Hvorfor skal jeg gni det inn i trynet, egentlig? Herregud, dette her er så ansiktsmaske. Hei, jeg heter Gerd. Se. Hei, hei. Skal vi dukke Hva gjør trynet? vi på da? Vi dukker trynet oppi. Er du Du kommer til fullstendig Silje. syke? Silje, vi gjør det. Kanskje du får det inn i nesa? Har egg i hodet? Hei. Gud, er det mulig? Jeg føler trynet mitt er stramt. Har du gjort et bilde? Kan jeg få Ja, papir? men, jeg går.